Måtte sivilingeniør Jan Wiborg dø fordi han visste for mye? Det virkelig mulig at noen kan bli drept i et storpolitisk spill i lille Norge? De klarsynte har nye brennbare opplysninger om Jan Wiborgs død, mannen som ville avsløre juks om værmålingene på Hurum. Velkommen til Fornemmelse for mord. Vi fortsetter å ta sakene politiet har gitt opp, men først skal vi se hva som skjedde med saken vi tok opp i forrige program. Tipsflommen var formidabel etter at vi belyste drapet på Trude Espås i Geiranger 6. august 1996. Politiet og Fornemmelse for mord fikk totalt inn omkring 70 tips. Flere av tipsene betraktes som interessante. Tipsene dreier seg om personer som var i Geiranger den dagen drapet skjedde, men som politi ikke har registrert tidligere. Dessuten handler det om biler som politiet har etterlyst. Etterforskningen er nå tatt opp igjen. Våre klarsynte skal i dag se på hva som skjedde da Jan Wiborg ble funnet død utenfor hotellet i København i 1994. Mange mener dette er Norges palmesak. Jan Wiborg mente noen hadde forfalsket værmålingene på Hurum, og at Stortinget ble ført bak lyset da det vedtok å bygge ut Gardermoen. Det var nye dokumenter rundt dette Wiborg ville offentliggjøre da han plutselig falt ut av vinduet på hotellrommet. Ble han dyttet? Men det jeg vet det er at han døde under meget mystiske omstendigheter. Og at skulle jeg tippe, så vil jeg vel si at det er vel mer som peker i retning av at han ble tatt av dagen enn at det var et selvmord. Sivilingeniør Jan Fredrik Wiborg ender sitt liv i København 21. juni 1994. Mannen som faller ut av tredje etasje i Hotel Cabin er en av de kraftigste kritikerne av værmålingene på Hurum. Det var disse målingene som sørget for at Hurum ble utelukket som ny hovedflyplass. Dansk politi konkluderte med at dødsfallet enten var ulykke eller selvmord. Men mye tyder på at han ble drept på grunn av det han mente og visste. Det ble funnet merker i og rundt vinduet som antydet at han prøvde å holde seg fast og sånne ting. Men det er i hvert fall antydninger til at han er blitt myrdet. Det er det som egentlig ble gitt meg da. Det var ikke selvmord. Når jeg nå har fått lagt fra meg denne uroen, så skal jeg gå tilbake og stå på stedet, og så skal jeg se om jeg kan ta en tur tilbake og gå inn på rommet og se hvem som står der. Og, ja. Jan Wiborg ble funnet død i København. Dokumentmappen hans, med hemmeligheter mange åpenbart fryktet, var forsvunnet. Dokumentene skal ha inneholdt viktig informasjon foran Stortingets kommende høringer om Gardermoen-utbyggingen. I 1991 ble Jan Wiborg engasjert av en gruppe Hurum-tilhengere for å avgi rapport om kritikkverdige sider ved tåkemålingene som førte til Hurums fall. Resultatene varierer jo avhengig av hvor i prosessen man studerer dem, men totalt sett så kan man nesten si at man sitter igjen med et verdiløst resultat, ja. Stortinget vedtok jo at flyplassen skulle ligge på Hurum først, etter masse faglige utredninger. Og så dukker plutselig denne tåka opp, og så skal alt gjøres om i hui og hast. Og Hurum blir kjørt utover sidelinja på grunn av denne tåka. Flyverne trodde ikke noe på det. De fløy der hver dag, og de trodde ikke noe på dette her, og derfor ville de ha undersøkt dette her av en nøytral person. Oppdraget tok noen uker. Deretter fortsatte Wiborg arbeidet på eget initiativ. Han kom etter hvert med sterk kritikk av værmålingene. Hvem i så fall er det som kan ha hatt adgang til instrumentene? Det ligger i organiseringen gjennom prosjektet, hvem som har hatt posisjoner til å kunne gjøre det. Og det er? Det er et større bilde som jeg ikke vil kommentere, men det er for videre gransking av det ikke. Det er utenfor meg som person. En sjokkert stortingsdelegasjon hørte Wiborgs foredrag om værmålingene, som konkluderte med at det ikke var noe problem å bygge på Hurum. Vi
reagerte på den måten at vi forlangte å få dette undersøkt skikkelig, og det ble jo nedsatt et utvalg som skulle undersøke saken, ledet av Rakel Surlien. Men så vidt jeg husker, så vedtok Stortinget i Gardermoen før dette utvalget var ferdig med sitt arbeid. Utvalget, ledet av Rakel Surlien, vurderte Wiborgs analyser. Utvalget tok ikke Wiborgs kritikk til etterretning. Jan Wiborg kunne ikke begripe at Stortinget ville undergrave sin egen stilling på denne måten. Han kontaktet en rekke stortingsrepresentanter. Hallgrim Berg var en av de siste som traff Wiborg før den skjebnesvangre reisen til København. Det var en av de aller siste dagene før Stortinget gikk fra en hånd. Wiborg betrodde Berg at han snart ville offentliggjøre nye bevis om fusk med værmålingene. Han ville finne ut hvem det var som motarbeidet hans påstander, da. Ifølge Hallgrim Berg lyste Wiborg opp som en sol da han fortalte at han skulle til København. Han skulle endelig få treffe sønnen fra et tidligere ekteskap. Wiborg hadde ikke sett han på mange år. Men sønnen Daniel var aldri på Cabin Hotel i 1994, uttalte han senere til Aftenposten. Ifølge NRK Brennpunkt var Daniel heller ikke innskrevet på hotellet der faren døde. Tidlig på morgenen 21. juni 1994 ble Jan Wiborg funnet død i bakgården på Cabin Hotel. Med det døde også de sterke faglige protestene. Utbyggingen av Gardermoen som ny hovedflyplass kunne fortsette i tråd med planene til Brundtland-regjeringen. Politiet i København foretok knapt etterforskning. De konkluderte raskt med at det var en ulykke eller selvmord. Wiborg ble derfor ikke obdusert. Politiet stolte blindt på et kvinnelig vitne som sto på kjøkkenet tvers over hotellets bakgård. Klokka 7:10 kommer hun ut på kjøkkenet og ser ut av vinduet. Hun sier det ikke er uvanlig at gjester sitter i vindueskarmen, men hun reagerer på at denne mannen sitter med ryggen til gårdsplassen og holder kroppen ut av vinduet. Plutselig faller han. Kvinnen ser ingen som dytter. Og det var nok til at politiet ikke etterforsket saken. De undersøkte ikke hvorfor Wiborg først skulle ta seg bryet med å knuse ei tykk vindusrute, før han falt ut med ryggen først fra tredje etasje. Hvis han ville begå selvmord, hvorfor gikk han da ikke opp i toppetasjen, bare åpnet vinduet og hoppet? Senere viste det seg at kvinnen ikke hadde innsyn i Wiborgs rom, og umulig kunne se om det var noen som dyttet han eller ikke. Tross disse spesielle omstendighetene vakte ikke dødsfallet oppsikt i Norge. Ikke før NRK Brennpunkt høsten 1999 viet et helt program til Wiborgs skjebne. Da ble det fokus på saken og bred omtale i mediene. Senere er det også skrevet flere bøker. Jan Wiborg hevdet han hadde bevis for lovbrudd i forbindelse med værmålingene på Hurum, noe som åpnet for Gardermoen. Hvis dette var riktig, kan det være at Stortinget skrinla Hurum-alternativet i 1990 på sviktende grunnlag. Hvem som eventuelt kunne ha blitt rammet av Wiborgs opplysninger, får vi aldri vite. Dokumentmappen hans har vært forsvunnet siden han døde. Et utsagn i Dagbladet fra 6. november 1996 gir et dekkende bilde av stemningen rundt dødsfallet på den tiden. Amerikanerne har sitt Kennedy-mord, svenskene har sitt Palmedrap, vi har Gardermoen. Vi i Norge er ikke så uskyldige når det kommer til stykket som vi tror vi er. Synes du at Wiborg-saken bør granskes eller politietterforskes på nytt? Hvis man fikk en gransking hvor man var helt sikker på at de virkelig var ute etter å finne sannheten og ikke for å dekke over sannheten, så vil jeg synes det, ja. Hvis Jan Wiborg begikk selvmord, høres det jo litt merkelig ut at han falt ut av vinduet med ryggen først. Men dansk politi har altså konkludert med at han begikk selvmord. Hvor var i så fall dokumentmappen hans med alle de avslørende dokumentene? Det er det ingen som vet. Det er mange uklare omstendigheter i denne saken. Blant annet er det usikkert hvorfor Wiborg i det hele tatt reiste til København. Våre to klarsynte, Debra Borgen og Tom Benjaminsen, skal forsøke å nøste i dette. Jeg håper at dette her kan bidra til at det blir noen som har en annen form for løsning på tingene. Jeg er ikke såkalt født med det. Ja, hvorfor jeg gjør det jeg gjør? Altså, jeg jobber jo med å lære mennesker å bruke denne evnen. Når jeg gikk inn i
sa ja til dette programmet, så er det utifra en visjon om at man skal få bevis for at, at vi alle har det. Det er ikke tilfeldig at vi alle har den muligheten og den evnen. Det jeg har tenkt å prøve da, det er faktisk å gå inn i en veldig dyp tilstand. Vi skulle kanskje lukke et... Hva var det egentlig som skjedde på rom 307 denne sommerdagen? De klarsynte reiste til Cabin Hotel i København på jakt etter nye spor, uten å kjenne noen detaljer på forhånd. Debra Borgen har kommet til København. Tobarnsmoren fra Sandefjord har arbeidet som klarsynt på fulltid i 10 år og har deltatt i flere av våre programmer. Vi skal til bydelen Fredriksberg. Debra Borgen plasseres 500 meter fra hotellet Wiborg bodde på. Hun får bare et bilde av Jan Wiborg som utgangspunkt for å finne stedet han døde. Altså jeg får, bilder som forteller at han løper på en måte. Kan han ha vært presset? Ja, det har han vært. Og det er, jeg får opp det første liksom, som jeg får opp da, sånn, er dokumenter. Det handler om noen dokumenter her. Tom Benjaminsen fra Bergen har vært klarsynt i en rekke år og bruker de samme teknikkene som Borgen. Nå får han et bilde av Jan Wiborg, uten at vi sier navnet. Jeg tror vi skal bare ta og begynne med bildet. De prøver å lure han som er på bildet her. Når han prøver å trekke seg vekk fra dette, prøver å trekke seg unna, for han forstår at han vil nødvendigvis bli lurt, så bestemmer disse andre seg for å ta han av dage. Han vil, hvis han ikke går inn i dette, så vil han være en risiko. En risiko for å bli, at de blir avslørt. Det kommer et ord her, shipment, en forsendelse. Det var en veldig spesiell følelse å se han dø da. Han er totalt hjelpeløs i det dette skjer. Han er totalt hjelpeløs. Han vet at dette er hans siste stund. Og det er så sterkt for meg når jeg kjenner dette, at det er sånn at tårer og alt er på vei. Debra Borgen har fått navnet til Jan Wiborg. Nå skal hun finne hotellet. Jeg må gå litt bortover her. Jeg må kjenne litt på forskjellige plasser, så jeg går bortover her. Nei.
Nå kjenner jeg at jeg veldig usikker I forhold til hvor jeg skal gå. For noe sier meg på en måte at jeg skal opp her. Men noe liksom ber meg også gå tilbake, liksom. Så jeg kjenner jeg veldig usikker. Han bodde på det hotellet. For han går til det. Tom Benjaminsen ble også plassert 500 meter fra hotellet da han var der en dag etter Debra Borgen. Det helt dødt. Det stopper inn I meg. Kan ikke... Det omtrent som vi akkurat like oppå det, på en måte. Det akkurat som... Om vi like oppå det. Altså, jeg har veldig lyst til å gå inn I bakgården her I hotellet. Altså, det... Vet du, jeg tror han har finnet I bakgården her, altså. Jeg har noen energier her, men samtidig så vil jeg så gjerne dit. Og så stopper jeg liksom her, sant? Så nå vet jeg snart ikke hva jeg skal gjøre, men her stopper jeg. Her. Det nødt til å være, det nødt til, tror jeg, å være her. Jeg stopper her I hvert fall. Jeg I hvert fall I bakgården. Du står akkurat der han lå. Ja, ok. Å, herregud! Nei. Jeg nesten tror at det var her det skjedde. Altså, men det noe som har skjedd her, og noe har skjedd andre steder. Så det ikke alt. Det ikke helt korrekt allikevel å si at det har skjedd bare det ene stedet der han ble funnet. Han ble funnet her. Han prøvde å flykte unna, altså. Så... Det var noe han sa nei til. Men som de ville at han skulle gjøre. De ville tvinge han. Jan Wiborg bodde på rom 307. Borgen ville gjerne opp til rommet. Det som kommer opp en mappe. Bilde av en mappe. Den innehar flere dokumenter. Men det altså det det som viktig her. Han fikk et tilbud om å
utføre en jobb som han var meget i tvil om, eller ja, meget i tvil om han skulle gjøre. Jeg dårlig for at jeg står her. Jeg blir helt varm. Jeg er redd. Jeg er nervøs for noe. Det er akkurat som jeg tenker litt på at jeg holdt på å si jeg har et viskeglass eller noe sånt. Vi er på vei til der Jan Wiborg bodde. De nåværende eierne slipper oss inn. Jeg tror vi skal prøve å gå der så han hadde sitt hjemmekontor. Bare for å prøve det. Han var veldig redd når han satt på rommet sitt og tok seg en drakk noe alkohol. Jeg tror egentlig ikke at han forventet at det skulle komme noen, men det gjorde nå det da. Debra Borgen besøker hjemmet til Jan Wiborg noen dager senere enn Tom Benjaminsen. Det er noen som har ringt og avtalt et møte med henne. Eller at de skal møtes der. For å se om de kan gjøre noe med den rapporten hans. En som begir seg ut for og ville ja, få gjort noe med den rapporten da. Det var et bord som var flyttet på i en unaturlig vinkel inn på denne kahytten på dette hotellet da. Det har vært et hundgemeng, og denne personen kom seg bort før politiet og sånt kom til stedet. Men den personen, det virker som at det er en form for en torpedo som har gjort dette, på grunn av penger som da han Wiborg har skyldt. Der ble funnet merker i og rundt vinduet som antydet at han prøvde å holde seg fast og sånne ting. Det står i noen rapporter, mens andre rapporter er det utelatt. Men det er i hvert fall antydninger til at han er blitt myrdet. Det er det som egentlig blir gitt meg da. De klarsynte er ferdige med første delen av undersøkelsen. De mener altså at Wiborg kan ha blitt drept etter en kamp på hotellrommet. Motivet skal ha vært rapporten hans, som noen ville gjøre noe med. Hvor er rapporten, og hvem var det han møtte på rommet, og hvordan ser de ut? Følg med etter pausen i fornemmelse for mord. Sivilingeniør Jan Wiborg ble funnet død utenfor hotellet han bodde på i København i 1994. Wiborg hevdet han kunne bevise at noen hadde fusket med værmålingene på Hurum. Det ligger i organiseringen gjennom prosjektet, hvem som har hatt posisjoner til å kunne gjøre det. Og det er... Selvmord, konkluderte politiet. Han ble drept på grunn av noen dokumenter, mener de klarsynte. Begge de klarsynte fant hotellet og sted i bakgården der Wiborg ble funnet død. Du står akkurat der han okay. lå. Åh, herregud! Nei. De klarsynte mener noen kontaktet Wiborg for å få gjort noe med rapporten hans, og at det oppstod en kamp på hotellrommet. Wiborg hoppet ikke frivillig ut av vinduet. Han ble dyttet, hevder de klarsynte, som ikke kjenner noen detaljer i saken på forhånd. Nå skal de forsøke å finne enda mer informasjon rundt det mystiske dødsfallet. Det er ikke funnet noe dokumentmappe på stedet her. Nei, fordi den er jo tatt bort herifra. Fordi jeg ser på en måte noen tar akkurat altså et tegn til meg, så tar den under armen og går. Han har undertegnet et papir. Så får jeg opp
bestilling. Da skjønner jeg ikke noe. Det er noe i det arbeidet med den rapporten som jeg har skrevet. Ikke vil, altså det må være hemmelig, eller det må ikke ut fordi det blir veldig omfang av det, eller... Altså, jeg får... det er et ord som kommer til meg, og jeg vet ikke helt hvorfor det kommer enda, så vi får se, men... venstrehjernen min har ikke lyst til å si det heller, men jeg får noe i hvert fall. Ordet regjering. Jeg må bare gå fra stolen i 2 minutter, altså. Jeg er bare nødt til å... Der er, igjen kommer det opp at det er faktisk politi har egentlig på en måte oppklart disse tingene, men de har egentlig ikke noe fnugg av bevis. Altså de har en idé om hva egentlig som har foregått, og ideen er noenlunde rett. Men dette er ikke lagt i disse offentlige rapportene. Det er mer sånne papirer som de holder for seg selv, da. Som er unndratt offentligheten, som en kan bruke uttrykk her. Og det er sånn sett det vi kan holde oss til. Vi mener ikke det er noe mistenkeligt på noen som helst måte i det. Jan Fredrik Wiborg ligger begravd ved Ullern kirke i Oslo. Hva skal vi nå, Debra? Nå skal vi gå til graven og se om vi kan få noe kontakt med Jan Wiborg der. Mål og mening? Målet er å se om jeg kan få noe bedre kontakt med han, så jeg kan få de siste opplysningene som jeg ønsker å få. Og fordi at forrige gang vi jobbet på denne saken, så ble jeg bedt om å gå hit. Fra dette ståstedet jeg har, så oppfattes det som at politiet i Danmark har fått beskjed om å avslutte denne saken. Ja, ikke grave noe mer i den. Et ord som også kommer opp igjen, som kom veldig sterkt til meg i Danmark, var dette med altså korrupt, eller komplott, et eller annet komplott. Man vil dysse ned. Ja, altså, det er mange saker som blir gjort på denne måten. Altså, det er... og det er litt... det er faktisk litt skummelt for meg å sitte og si det, men det er jo et faktum. Jeg har vært et vittne på denne personen som gikk ut. Dette vittnet... er denne personen som heter, eller hun blir kalt Anita. Men jeg er litt usikker på... hvem Anita, hvilken forbindelse dette har vært. Det jeg får en følelse av, det er at denne kvinnen vet mer. Vet mye av den saken som dette her egentlig har
hva som egentlig har skjedd og ikke skjedd. Vedkommende som skal, som avtaler det møtet der nede, er på en måte ikke sann. Altså, det er en dette er nesten som Egon sier, altså nøye planlagt og tilrettelagt, altså. Og igjen så får jeg opp det bildet på at noen står bak når han går ut av vinduet. De klarsynte og skal nå forsøke å få fram flest mulig detaljer, slik at det også kan lages tegninger av mulige gjerningsmenn. Kan du beskrive personen? Ser du? Kan du se han? Denne personen som har gjort dette. Jeg får bilder av en, kan vi si, sort genser eller t-skjorte. Ganske kraftig mann. Ikke sånn at du kan tenke at han er en bodybuilder, men gjerne en bokser eller en eller annen med kampsport. ...180-185 høy. Men ansiktet er borte. Jeg får at han er til dels skallet også, eller kanskje han har barbert hodet, for å si det sånn. Den personen som står bak, liksom, føler jeg, er passert 50. Det er mørkt, blont, litt brunt hår på denne personen. Den går også litt mot grått, så det er, men det er brunt, liksom. Nei, det er akkurat som det blir tatt over fra den ene siden til den andre, der fra høyre til venstre. Enten om det blir tatt over sånn, eller i hvert fall kjørt bortover, så det er et eller annet med det håret hans. Han er ganske markert i ansiktet. Det kan være en føflekk på hans høyre side, eller en flekk, om ikke føflekk kanskje, men det er en flekk. Det er litt stram, men litt markert munn. Det er en bredde. Det er litt bredde på ansiktet hans, altså det er, men det er jo som hele fyren på en måte. Han er liksom ikke gigant eller stor eller voldsom, men allikevel så er det markert og bredde. Det er ikke et smalt ansikt, men et bredt ansikt. Kan du beskrive kvinnen? Mørkt hår. På den tiden, eller i den stunden, synes det ut som hun har en rød jakke. Det kan ligne litt på sånn type jakke som en kanskje ser disse flyvertinnene har. Også et sort skjørt. Veldig pen dame.
Jeg fikk et sånt inntrykk av at denne kvenen var til stede. Visste og vet på en måte hva som har foregått. Har ikke fått noen indikasjon på hvor hun finnes eller hvem hun er da. Ved disse opplysningene så vil politiet kunne klare å finne den eller de som har vært med på dette. Det har ikke vært mulig å få kommentarer fra politiet i denne saken, men det finnes mange, spesielt i det politiske miljøet, som følger godt med i Jan Wiborgs skjebne. Det var en fredag i juni 1994. Da kom jeg ned på Løvbakken for å møte en person som jeg hadde en avtale med. Og så kom en mann og drar meg jakka og sier at jeg må snakke med deg. Jeg sier at jeg kan ikke snakke med deg nå, jeg har et avtale med han. Ja, men jeg må snakke med deg. Ja, da må du vente til jeg er ferdig med han, sier jeg, så kan vi ta en prat. Og vi var ferdig ganske raskt, jeg kom ned igjen, og da kommer han og vil prate med meg. Og så ser han på meg og sier, kjenner du meg ikke da? Nei. Ja, men jeg er Jan Wiborg, sa han. Men i all verdens rike, hva er det som har skjedd med deg? Sa jeg, for han var da en helt annen person. Han var nedfor, åpenbart nervøs. Og jeg spurte hva som hadde skjedd med han. Han fortalte da at han, etter at han hadde vært i Stortinget og avlagt den rapporten, så var han blitt utsagt for mye personlig trakassering av forskjellige slag, og kjørt langt ned. Og han ville ha hjelp. Og da sa jeg at da går vi til, nå må jeg gå et møte, men jeg skal ringe til Willy Haugli. Og så, han stod på, ja, det var, han var en fin kar. Så sa jeg, da går vi til Willy Haugli sammen etterpå. Så gikk jeg på mitt møte, jeg ringte til Willy Haugli, han var ute og reiste, og var tilbake i løpet av neste uke. Når vi da kom ned igjen for, til avtalt tid for å møte Wiborg igjen, så hadde Wiborg gått. Kunne han være i stand til å ta sitt eget liv slik du oppfattet han den dagen? Ja, når jeg hørte at han hadde begått selvmord, så stilte jeg ikke noen spørsmålstegn ved det. For han var åpenbart nedfor. Men så fikk jeg siden høre fra at han, etter at jeg hadde gått, da, så snakket han jo med Hallgrim Berg og fortalte til Hallgrim at han skulle til København og møte sønnen sin, og han var meget opprømt over det. Og så har jeg jo siden snakket med sønnen, og han fortalte at det aldri vært på tale at han skulle til København. Da begynte man jo å stille spørsmålstegn ved et og annet. Du godtok først at det var et selvmord, men så begynte du å tvile. Hvorfor det? Ja, hovedsaken var at når jeg fikk repa at veska med dokumentene var borte. Den hadde han alltid med seg og passet på som en smed. Og når den var borte, så begynte jeg å tvile veldig sterkt. Du har også lest politirapporten fra dansk politi. Hva syns du om den? Veldig overfladisk. Jeg synes det er rart at man i et slikt tilfelle som dette er, ikke foretar obduksjon, for eksempel. Hvilke omstendigheter synes du er mystiske når det gjelder dødsfall til Wiborg, med unntak av at dokumentmappen hans er borte? Ja, det var dette med måten det skjedde på, at man går baklengs gjennom et vindu, så vidt jeg har forstått, uten å åpne det gjennom glassrutene. Hvis det var selvmord, så ville man ha åpnet vinduet og kanskje hoppet ut med hodet først. Har du gjort deg noen tanker om hva det var Wiborg satt på av opplysninger og bevis som var så brennbart at han kanskje måtte dø for det? Det han sa han satt på, jeg vet bare det var bevismaterial for at tåkemålingene på Hurum var manipulert. Og det ville selvfølgelig være forferdelig ubehagelig for dem som hadde gjort det, hvis det ble avslørt. Kan da Wiborg ha blitt drept i et storpolitisk spill i lille Norge? Ja, det blir spekulasjoner, men jeg vil ikke se bort ifra det. Det virker for meg som på en eller annen måte er det... Det er akkurat som jeg får... Det er akkurat som jeg får et bilde av en hånd med penger og sier vær så god, vi holder tett om dette her. Og igjen, vær så god, vi holder tett om dette her. Altså,
Det er vel ikke noe vits å grave i dette her så lenge dette var et selvmord. Men det er bare at det kluet er at det var det ikke. Hva er din reaksjon etter å ha sett den hva de klarer seg unnt å ha funnet ut i denne saken? Ja, jeg vil jo gjerne holde meg til det jeg vet i denne saken, det jeg har opplevd selv. Så det, jeg vil nødvendig spekulere noe i det, men det var jo, hvis det virkelig er tilfelle, slik at de ikke visste noe på forhånd, så må jeg jo si at det var en tankevekker. Jeg får veldig få navn i denne saken, og det kan jo være at jeg ikke skal ha heller. Jeg kan også av og til få navn for å vise meg en retning. Sånn at det navnet, det skal jeg nå si, men vi må være obs på at det kan vise kanskje bare en retning. Sånn at man er klar over at man ikke utpeker noen i og for seg. For det er klart, jeg må være veldig forsiktig her nå. Men navnet kommer inn til meg. For meg personlig så forteller det meg om en politiker. Noe annet forteller det i og for seg ikke meg. Og det kan ergo da si at det er et politisk nivå. Og jeg tror ikke at jeg klarer å sette det bedre sammen her og nå. Det er klart det kan være min egen frykt at man ikke slapper helt av i det. Men kanskje hvis man får satt alt sammen til en helhet, så har man på en måte en løsning. Oppsummeringen av hva de klarsynte har funnet ut viser flere fellestrekk. Det var kamp på rommet til Jan Wiborg før han falt ut av vinduet og døde. Slåsskampen handlet om rapporten hans. Noen tok kontakt for å få gjort noe med rapporten. Tom Benjaminsen mener det er kloremerker på vindueskarmen som viser at Wiborg prøvde å holde seg fast. Den overfladiske politirapporten sier ikke noe om dette. Dokumentmappen ble stjålet, mener de klarsynte. Det er korrekt at den er forsvunnet. Deborah Borgen mener drapet er et komplott som knyttes til høyt politisk nivå. De klarsynte beskriver tre gjerningspersoner. Den ene er kvinne som sitter på løsningen av hele saken. De klarsynte er altså ikke i tvil om at Jan Wiborg ble offer for et politisk motivert drap. Att du kan följa jakten på Chris Ryan i Sibirien imorgon klockan 23. Och det är programmet före fredagens brott vid midnatt.